Kratos. Ja. Bara blir en god byggare. Jag kan hvis du vill. Ja, blir god då. Kanske du slår slå mig då? Ja. Nå er det min tur å lande på huset. Ja, vær så god. Jeg lander bare der, der nede jeg. Men huset er jo ikke diket du har nå. Ja, men det er bare to kister da. Jeg lander der. Det er alle som prøver seg. Ja, det gikk jo veldig greit sist. Jeg tok to. Kona tog de også, men så gjemte han en til det godt, da det ikke så han. Nice. Jeg vet ikke hvor mange du tog i siste game. Nei, ikke jeg heller. Åh, en grønn pump er denne på den. Vekk fra huset mitt. Jeg er vekk fra huset ditt. Ja, men det er andre her. Bare vent til jeg får våpen, da er de fort. Nei, det har jeg gledt meg. Oi, jeg fikk vist våpen. Snakkes. Oh shit da! Lilla pistol, asj. Fikk du lilla pistol? Ja, jeg gidder ikke plukke den opp engang. Nok den. Fantastisk. Ja, det var også den skjøy. Ja, det var gøy den. Jeg trenger hjelp. Jeg kommer med en gang. Åh, så var han der. Så fort du kommer da. Så er ikke god den gang. Han er det. Jeg må heal. Hvordan skal jeg ta kartet mitt? Ja, jeg tar det når jeg har tid. Bare nå. Ok, jeg har ikke tid. Hvor er du da? Bare deg. Hvorfor går du når du skal springe en jøk? Han tok nesten ingen liv av meg da. Spring da, ikke gå. Ja, men jeg vet ikke hvorfor han tøyser sånn, jeg. Så klart har du ingen sjokker med meg. Nei, nei. Bare vei. Ja, han ser meg. Han bort med kista. Ja, jeg skal ta han. Fuck you. Jeg er på 20 liv. Du har medkit, og du har 5 medkit, du. Jeg springer bare bort til det... Nei, ut det her bort, jeg. Gjør det. Du har noen shotgun her mot han. Ja, det ligger litt der borte, da. Ok. Hvor der borte? Nei, det er du døver, sikkert. Nei. Ja.
Jeg har litt, ja. Hei. Har du vakket seg? Nei. Må se. Nå vil jeg gå og treppe folk. Trenger du fullt liv når du har fullt liv? Jeg trenger bare å treppe folk. Ja, det er sikkert noen å drepe. Det var skyting her borte. Det her er våre folk. Der er det en. Hvor? Han er rett her borte. Han skal jeg ta. Ja, jeg tar han. Oi, treff! Ah, jeg er treff. Kan jeg få lov til han? Ja. Jeg er ikke drept han nå. Hadde han noe shotgun av meg da? Ikke mye. Ja, jeg skal bare gå og ta en ballong, jeg. For jeg trenger litt bra våpen, men jeg skjønner ikke hvorfor jeg begynner å gå hele veien. Sikkert noe på innstillingen jeg har bommet med. Jeg vet ikke. Jeg rekker ved å ta ballongen før stormen. Den er inne i stormen. Nei, inne i sirken. Ja, rett så vidt innenforbi. Så jeg kan klare det. Jeg går for en annen ballong. Håper det er noe bra oppi her, og ingen andre tar den før meg. Det er to ballonger rett på siden her. Tre, faktisk. Ja, jeg går til den ene her. Ja, jeg går til den andre her. Håper det er et bra gulvåpen oppi. Og ikke noe sånn bullshit dritt. Ja, bullshit fucking dritt. Ja. Må være noe bra. Ja. Det nye våpenet blant annet, og skjold. To stykker av. Legendary. Jeg fikk det. Jeg vil ikke gå på den her. Hæ? Jeg fikk det nye våpenet, det som skyter fort, sånn. Ja. Så ligner på en sniper, men ikke... Ja, det er favorittvåpenet, det skjer det. Jo, treffer jeg bra med det, så er det faen meg to skudd. Det er død. Jeg går for den andre ballongen nå, tror jeg. Ja, men vi stikker nå. Så stormen er snart på vei om 30 sekunder. Jeg er inne i cirka nå, så det gjør jeg ikke. Ja, ikke jeg. Nå. Vi er på vei... til cirka.
på løyve, så jeg tror for på dritmange folk nå. Bare dreffe en løyve. Er du i kamp? Ja. Da vel ikke? Nei, jeg får... Jeg har ikke kjent til å hjelpe deg. Oh shit. Må ikke dø. Nei, jeg har heldigvis mye liv igjen. Oi, jeg tar en dame også. Nei, faen! Kommer med SMG. Det er en kjøp. Nei, jeg har ikke sjans til å redde deg. To stykker fake jo rett på meg, men jeg klarte nesten å ta han ene der. Shit, det er faktisk en lama. Lama rett med ballongen. Det er sjelden. Lama er sjelden. Jeg har funnet to lama i et game engang. Men det er sjelden du får det i ballong. Hva? Lama. Jeg fant jo lama her på bakken, du kan ikke finne det i ballong. Nei. Nei, men jeg tenkte, det er sjelden å finne en lama rett på siden av en ballong. Ja. Ja, det er det. Ja, det er det. Det er en ballong som kommer rett foran meg her også. Det er bedre skjønt. Hvis du vinner denne gamen, vet jeg hva jeg skal gjøre da? Ja. Så skal jeg redigere sånne, og lime sammen at det ser ut som... At du vinner? Nei, sånn at det, du ikke ser at jeg døver. Lol. Hvis jeg får mer kills, faktisk, blir jeg sånn drygod og med fortsatt kommer til å tape, da skal jeg legge den ut. Det er ikke jeg å legge ut. Ja. Åh, bedre shotgun i hvert fall. Jeg liker ikke helt den heller, men det driter jeg i nå. Den er god enn den. Ja. Nei, hvis du vinner nå, så skal jeg redigere det dårlige fra i sted, og så skal jeg slette det. Jeg er jo ikke dårlig jeg akkurat, men siden han kom med SMG rett på siden av meg, han tar det. Lol. Oh shit. Bra! Jeg vet det. Jeg er best. Jeg har lyst til å ta sniper, men jeg er ikke god med rocket launcher. Jeg er god. Jeg prøvde å snipe deg oppanfra, lol. Jeg ser han her. Etter denne gamen, så tror jeg jeg skal streame på... Røyk? Nei. Jeg lurer faktisk på om jeg skal spille solo da, med... streame på solo. Ja. Inn på YouTube-kanalen. Og kan jeg gjerne... Hvis du da spiller også solo, så, eller en annen game, og så filmer, så kan du jo legge det ut på min, så kan jeg legge det ut på din når jeg spiller solo utpå.
Ja. Hvis du vil. Det er for meg to stykker, jeg vet ikke om jeg klarer å ta det her. Spørs hvor gode de er. Jeg kommer til å... Hvis du dør nå, så kommer vi til å redigere vekk når du dør. Det er en god dag. Du er best. Ja. Der er han. Hvis jeg bare troffer, hadde jeg mistet min løye liv. Oh shit. Grisen, 12 kill da. Ja. Det var skikkelig gode folk da. Ja. Jeg har ikke kjens med det her.